vente litt da, Thomas. Må vente litt. Thomas har litt spesielle forutsetninger. Man har trent taekwondo veldig, veldig lenge. Og nå skal han vise, etter all den harde og bra treningen han har gjort, og se hva han faktisk klarer å gjøre med denne steinen her. Thomas Rago, vær så god. Veldig bra, Thomas! Takk skal du ha!